Menneske. Et komplisert og interessant sosialt vesen. En av dets unike egenskaper er evnen til å nyte og behovet for å gjøre det. Mennesket kan nyte alene, men de fleste setter stor pris på å nyte sammen med andre i sosiale lag. Vi spiser sammen, søker spenning sammen, finner sammen, lever sammen, løser utfordringer sammen, jobber sammen, feirer sammen, tar en kaffe sammen og drikker sammen. Men hvor går grensen mellom det som er gøy for alle, for noen, eller bare deg selv? Alkohol har en lang tradisjon hos oss som et viktig samlingspunkt, både privat og i andre mer profesjonelle sammenhenger der vi møtes for å hygge oss, eller for å bli bedre kjent. Over halvparten av oss er også enige om at et moderat alkoholkonsum bidrar til et tettere og bedre miljø mellom oss mennesker. Og det er nettopp slik de fleste tenker om oss selv, som moderat og måteholden. Så hva er poenget? Selv om mange av oss går rundt og mener vi er moderate og måteholdende, kjenner vi likevel til at noen kan bli oppfarende og mer kranglete når de drikker. Andre kan kanskje bli nærgående og klåfingrete, mens noen kan bli ubehagelig emosjonelle og la kvelden fylles med snørr og tårer. Er dette noe vi bare må regne med når vi drikker sammen, eller er det sånn at vi krysser grensen for hva vi alle opplever som en positiv sosial opplevelse et eller annet sted på veien? Men hvor? Siden vi har blitt så vant til at alkoholen bare er der, har de færreste av oss et bevisst forhold til hva slags alkoholkultur vi tilhører. Alkoholkultur? Hva er det? Det er å ha et bevisst forhold til spørsmålene hvor ofte, hvordan og hvorfor vi drikker. Hvordan skal vi ellers vite om vi er moderate og måteholdende? Spør deg selv, hva slags kultur har du der du jobber eller i organisasjonen og foreningen der du er medlem? 39% av alkoholforbruket skjer nemlig i andre sammenhenger enn i det private, så det hadde vært naturlig om vi tok en prat om det. Det største tabuet ser likevel ikke ut til å være at noen drikker i overkant mye, men at noen tar det opp. I stedet diskuterer vi heller andre temaer som berører mange av oss, som kalorier, trening, spis frokost, fem om dagen, utbrenthet, sexpress, sykefravær, osv., osv. Men den naturlige diskusjonen om alkoholkulturen vår hopper vi altså over. De fleste skader som er forbundet med alkohol skjer nemlig ikke som følge av langvarig bruk, men som følge av alkoholpåvirkning og beruselse. For eksempel regner vi med i Norge at kostnadene for bedrifter knyttet til alkoholbruk kommer opp i mellom 11,5 og 12,5 milliarder kroner. Det interessante er at det er ikke de som drikker mest som står for den største andelen av de økonomiske utgiftene, men den store gruppen som betegner seg som moderate konsumenter. Altså deg og meg. For hvem skal vi sammenligne oss med? Ser du deg rundt i din egen bekjentskapskrets, er dere sikkert relativt like. Og siden dere vet om folk som både drikker mer og mindre enn dere, mener dere kanskje at dere passer sånn midt på treet. Hvor høyt dette treet er ikke godt å si. Og virkelig uklart blir det når andre også plasserer seg midt på treet, som du er helt uenig burde være der. Går det i hele tatt an å ha noen meninger om hva som er gode eller ikke så gode alkoholkulturer? Det er bare dere som kan bestemme hvordan dere vil ha det hos dere, og det som er sikkert er at det vil variere fra gruppe til gruppe. Men første skritt er å bli enige om noe, eller i det minste finne ut hva dere er uenige om. Vi kan fortelle dere med en gang at det er her den interessante diskusjonen begynner. Det viktigste er at dere tør starte den. Lykke til!